Hei, jeg heter Jorunn Gulbrandsen, og jeg er på besøk hos forlaget Rødt i Larvik, sammen med mange hyggelige mennesker. Og jeg skal fortelle litt om hvorfor noen blir rikere, og noen blir fattigere, og hva som er drivkraften under kapitalismen som vi er utsatt for. Og nå begynner jeg med det. Det er kan ha liksom to viktige kjennetegn i bakhuet når det gjelder hva kapitalismen er. Og det ene kjennetegnet, det er flere, men det er to viktige ting. Det er at alt er varer. Og det andre er, de aller fleste mennesker, de har ingenting å lage noe med. De må selge arbeidskraften sin for å leve, det er det eneste de har. De to tingene passer veldig godt sammen. De er lagd av hverandre. Og da skal jeg begynne med hva kapital er. Og nå skal vi lage en formel som er en beskrivelse av kapitalismen. Og når en ser den og skjønner den, så vet den nesten alt også. Jeg må bare si det sånn. Først så har vi det vi kaller her for penger. Og dette her er ikke de pengene du har i lomma nå. Dette her er kapital. Og kapital, det er penger som du kan lage bol, båter, biler, hus med. Det investeres for å lage varer. Banker bruker mye penger på å lage varer. Så er det da noen som har denne haugen med penger, som er i stand til, av forskjellige grunner, til å bruke dette produksjon til å lage varer. Og det vil de gjøre. De vil lage varer. Men målet er ikke varer. Målet er mer penger. Vi merker det med en liten fluelort, bare for å vise at det er ikke den første, men den andre pengeklumpen. Og den målet er mer penger. Men for å få til det, så trenger de selv to slags varer. Hvis vi lager sjokolade, så trenger de et hus, et fabrikklokale, hvor det kan være maskiner i og så videre. De trenger kaffebønner, kanskje. De trenger kakaobønner, for eksempel. De trenger fett, her er fett, for fett. Her har de sukker, fra sukkerroer. Her har de en haug med ting som de trenger. Og de har litt el, må de ha. Veldig mye fint. Og så står de der og glaner på det her. Hvor blir rikdommen av? Den blir ikke noe av i det hele tatt. Før de kjøper en vare til. Og det er de folka her. Det må de kjøpe. De kjøper ikke folka, de kjøper arbeidskraften. Alt står stille på denne sjokoladefabrikken til klokka 06 om morgenen. Helt stille, ingenting skjer. Så kommer flokken inn, smuk, smuk. De jobber og jobber, setter på maskiner, bruker sin kropp, ordner opp, kjører maskiner, henter sjokoladen, blander opp i fett og kakaosukker, lala. Og så kommer det ut sjokoladebiter. Noen sitter også og ordner der hvor det blir papir rundt sjokoladen. Noen ordner der hvor det kommer pappesker rundt sjokolader. Og noen ordner transporten ut. Dette her, det skjer ikke en dritt før det er arbeidere der. Og det som er interessant, det er at det er mange interessante ting her faktisk. Det er at de her velger ikke nødvendigvis å lage marsipanbrød. Og jeg brukte livet mitt på å lage marsipanbrød. Det er ikke sikkert de hadde tenkt det. Men kanskje det er det arbeidet de får, de tar det. For de skal leve. De skal spise mat, fordi de skal ha lønning, må de spise mat, og de skal ha et sted å bo, de skal ha klær, de skal ha unger. Og noen får det ikke. De går det dårlig med. Dette her skjer i verden. De som investerer penger i den sjokoladeproduksjonen, som ikke har noe annet mål enn mer penger, de bryr seg egentlig ikke om marsipanbrød. Det er ikke viktig for dem.
Ofte vet dem som eier den kapitalen her, ikke hva de lager. De investerer i et selskap som heter investeringsselskap, som på børsen, kanskje. Og så, det de vil ha, det mer penger ut av sine aksjer, som disse her har sørget for, har blitt større. Fordi at når, og du kan tenke deg, sånn som oljefondet investerer i aksjer i Hennes & Mauritz, et svensk selskap. Er det fordi oljefondet elsker å lage barnesokker? Det er utenkelig. De bare investerer i en aktiv og kjøper aksjer, rett og slett, der det gir mye avkastning. Og Hennes & Mauritz, de får mye, mye penger tilbake for sine investeringer, for de har så billig arbeidskraft i land der arbeidskraft er billigere enn her, og billigere enn i Sverige. For de har lavere levevilkår. Sånn at det er forferdelig mye penger å hente på en del produksjon. Og der fyker jo kapitalen til, vet du. Og forsikringsselskaper investerer på denne måten. Men hvordan kan det ha seg at, la oss si, sjokoladefabrikken, den må jo betale lønn til de her. Det må de. Så hva er det som gjør at det vokser, den kapitalen? Det er en veldig enkel forklaring, og svaret på det kan telles opp. Men de som jobber, de får en lønn. Dems pris er det som skal til for at de kan komme tilbake på jobben i morgen. Enkelt og greit, og i grove trekk. De får en lønning som varer til neste lønning. De dør ikke ut i Norge, men de tjener seg ikke og samler seg ikke opp hever med kapital heller. Og når de ser seg rundt og synes de er rike, så ser de på boligen sin som banken eier, og bilen som også banken eier, i veldig stor grad. Og noen får ikke kjøpt noen leilighet. Så det går sånn omtrentlig ut fra den standarden og det alminnelige levekåret i det landet og den tida vi snakker om. Arbeidskraft er billigere der hvor det er jamt over i samfunnet, færre ting folk er vant til å ha og har hatt råd til å ha. Hvor det ikke har vært nok fagforeningsaktivitet til å slåss for ting heller. Men det som er her, at de, for å ta en påstand, de får lønn så de kan leve, men de jobber lenger enn det tilsvarer. De får lønn for de timene som går med i arbeidstid, som de får penger for, men så jobber de mer. For de får ikke betalt for hver arbeide på en måte. De får betalt for den tiden de er der. Men reelt sett så får de betaling for å leve, så vidt det er, i den situasjonen de er i. For la oss si, de jobber, det de får penger for, det er de første 3-4 timene kanskje, så de har lagt arbeidskraften sin inn her, men de fortsetter å jobbe i 4 timer til, og det er det som gjør kapitalen rikere. Større. Det heter mer verdi. Mer verdi. Mer arbeid. Det er svaret på det. Og dette regner jo kapitalisten ut. De kaller det profitt. De kaller det mer fortjeneste. Dette er en tvang. Kapitalen må vokse. Hvis de konkurrerer med hverandre. Hvis et firma gir mer utbytte igjen for aksjer som du har kjøpt, så går jo flere dit. Og hvis det går tuslete med salget her, altså fortjenesten og den du kan gi utbytte til aksjerne, så tenker den som har mye penger, vi gidder ikke å investere der. Og det som, om de lager, dette her er et fly, det er ikke fisk. Det er et fly. Det å lage bombefly, hvis de får mye penger av stater for å lage det, så gjør de det. Hvis de får mye penger for å lage bleier, ja, så gjør de det. Altså, det spiller ingen rolle hva de lager. Og når du da har, hvis du ser dette i fugleperspektiv, så har du et samfunn, en verden som er utsatt for, på en måte anarkistisk. Fordi at det er jo tilfeldig, ikke sant? Det er ikke noe plan over her. Situasjon. Og det er en rovdrift uten like hvor som helst, fordi at kapitalen skal vokse. Og alt
handler om varer, å selge varer. Så, skjønner du, et hvert samfunn er sånn, når det er klassesamfunn. Da industrialiseringen var kommet i gang, og dem som skulle bruke tida si for rike, for kapitalisten, så var det jo mange på ett brett. Det ble samlet masse folk, så de begynte å bli i stand til å slåss for prisen på tida. Prisen på tida. Og da startet kampen for å begrense den. Nemlig normale arbeidstider, gjengs arbeidstid, felles. Tariff er tid. Betaling for tid er betaling. Pris. Så det som er interessant nå, hva koster i dag å ha en vanlig arbeider i kosten? Jo, det er den prisen, stort sett den lønnsnivå du har på en vanlig jobber som du blir vant til å kjenne. Så hvor mye er en arbeider verdt? Eller arbeider verdt? Ja, den kan du nesten se på lønnen av. Det er der verdien er. Og hvordan bestemmer du verdien av den arbeidskraften? Jo, av alt det disse menneskene bruker og spiser, som igjen er lagd av mennesker, blitt varer, kjøpt av dem. Så det ligger arbeidstid inn her hele veien. Alle ting er størkende arbeidstid. Men når det er her, så er det skjult for oss. Vi går på arbeid og tror vi får lønn for det. Og så blir vi narra. Men vi vet ikke at vi står der i flere timer og lager noe vi ikke hadde tenkt, og andre blir rike på det. Så dette er en skjult ting som en må lære om, sånn at en blir sint for det. For hvor rettferdig er det her? Og hva kunne ikke folk heller brukt en mer arbeidstida til gode for, i stedet for å gjøre disse til milliardærer mange ganger? Tenk den sløsinga av verdifull, vakker, flott, menneskelig arbeidskraft. Kapitalister, de er sinnssykt opptatt av å øke merverdien på mange måter. Og de klarer det. Men de møter ofte motstand. Arbeiderne må, det er det de vil altså, de må jobbe, nå skriver jeg jobbe, mer på samme tid. De kan sørge for at det blir færre folk, og så lar de folk da bare fortsette med like mye arbeid på den arbeidsplassen, eller på kontoret, eller på sykehusavdelingen, eller i barnevernet. Eller de bare har de samme folka, men de lesser mer arbeid inn. Så har du det andre de driver med nå, og har gjort veldig lenge, det er at maskinene går fortere. Da må du henge med fortere. Men den maskinen er jo ny, kanskje en ny oppfinnelse, men den er lagd av mennesker den også, så arbeidskraften der, den tiden går videre med. Men folk må jobbe fortere og fortere og fortere. Og så tar de vekk en og annen. Så står det færre og jobber fortere. Det har jeg vært med på selv på samlebånd. Så har du at du skal jobbe flere timer om dagen. Flere timer enn du har jobb, enn det som er vanlig til nå. Og legg merke til hva arbeidsgivere såkalt, men er de arbeidsgivere? Eller kan det være at de ikke gir noe som helst? De er arbeidskjøpere. De kjøper. Arbeidskjøperne, de vil hele tiden forandre arbeidsmiljøloven, som er en lov hvor arbeidere har slåss for å begrense den tiden du kan bli utbyttet, altså den tiden de tjener på deg. Og så er det jo om å gjøre for arbeidsgiveren å ta vekk de grensene. For at grensene er der for å si, du har vanlig jobb, vanlig arbeidsdag, med vanlig lønn som er avtalt, i 7,5 time, eller noen ganger 8, hvis du ikke har arbeidspausa betalt. Og så etter det, så må arbeidsgiveren gradert betale mer penger for å bruke deg. Overtidsbetaling. Kanskje til 6, kanskje til 7. Og så er det grenser for hvor mange timer arbeidsgiveren kan kommandere deg, for grunn av flokkens helse. Og så er det grenser for hvor mye nattarbeid de kan pålegge deg. Men de vil gjerne gjøre det, men de kan ikke, og hvis de, og det er avtale hvor mye, og da skal det være enda høyere betaling, for det sliter på helsa til folk.
Sånn at det skal være en beskyttelse, den loven, for dem som jobber. Ikke for sjefene. Så kommer NHO. Boom! Ikke sant? Med regjeringens støtte, og skal forandre loven. Og den går hele tiden nå. Jeg tror arbeidstiden er viktigere for dem enn lønningene. For de tjener så veldig mye på utbytte arbeidskraft. Og den går på å ta vekk. Du kan jobbe på vanlig lønn lenger, så at det er kortere time overtid, at det er nattarbeid, den begynner senere, klokkeslett senere, sånn at du ikke har så høy betaling på natt, så lenge om natta. Sånn holder de på. Og det har de gjort, og de har gjort dårlige forandringer for arbeidsflokken, og kommer til å fortsette. Det er tvang. De gjør det, det er tvang. Og det eneste du har mot, det er tvang. Og det er fagforeningenes tvang som sier nei. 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 Jeg kan også nevne en ting til. Arbeidere må være billigere. Det er derfor du har EU og EØS, vet du. Det er jo for å hente billig arbeidskraft rundt omkring. De flytter seg østover, østover, østover. De henter. Og det er ikke det som skal gjøre oss til motstandere av arbeiderklassen i andre land. På ingen sett og vis. Men det er et eksempel på hva de ønsker å gjøre med arbeidskraften. Altså de kapitalistene, hva de vil. Og at de slår seg sammen i Europa for å få det til å hjelpe hverandre med det. Selv om de er i konkurranse for dem. Det er veldig viktig å ha billigere arbeidskraft. Det at Hennes og Maurits flytter produksjonen sin ut av Sverige, og det har mange norske bedrifter i kles- og industrien også gjort, til land med lavere levestandard og veldig mye lavere lønn, det gjør det med åpne øyne, og det sier, men nå har vi begynt å kontrollere fabrikkene der. Så de norske, de bruker hele verden. De norske kapitalister også. For sin profil. Så dette her, alt dette øker merverdien. Og sånn gjør det med overalt. Dette her er sojabønner. Det er en for tung kylling, jeg har spist veldig mye soja. Dette her handler om hvordan vareproduksjonen foregår på kryss og tvers i verden hele tiden. Hele verden er kapitalistenes domene, eller arena, eller markedsplass. Og det er jo ganske spesielt at for at vi skal dyrke masse kyllinger, så kjører vi soja med båt fra Brasil en gang i måneden. De kan sy klær et eller annet sted, men stoffet kan komme fra Bangladesh. Det kan bli sydd i Kambodsja, knappene kan bli laget i India, og så videre og så videre. Altså kapitalismen er imperialistisk. Imperium, land, ikke sant? Det betyr å utnytte ressurser og arbeidskraft i hvilket som et land. Og dette fører jo til konflikter om ressurser, om maten, om bønnene, om jorda, om elvene, vannet, om veien til ressursene. Det blir kriger. Fred er et unntak i verden med det systemet vi har. Penger, vare, penger, marked. Se som fugl, ned på jordkloden, se ødeleggelsene, og så naturen dette fører til. Så kapitalisme er egentlig bare ræva. Rett og slett farlig og skadelig, og det er ikke skammelig å være mot kapitalismen og få noe helt annet. Tvert imot, det er en edel tanke. Og helt nødvendig, faktisk. Men det er også sånn at når produksjonen er internasjonal, og laget av arbeiderklassen overalt, hvor er denne tingen laget? Liksom, vi vet ikke hvor mange har vært borte den, fra hvilke land. Noen vet det, men vi vet ikke akkurat nå. Så henger jo også arbeiderklassen sammen over hele kloden. Den henger sammen over hele kloden. Den er utsatt for det samme, men det er ikke alltid lett umiddelbart å skape forståelse og samtale og samarbeid mellom folk. Allikevel, på grunn av språk, ikke minst. Men det kan være ulike rettigheter og kulturer. Men det er i hvert fall veldig viktig å tenke over dette. At arbeiderklassen i et land må jobbe hardt for å være solidarisk med arbeiderklassen i et annet land. Altså det er samme flokken. Det er samme flokken som utsettes for de samme, ofte de akkurat samme selskapene til og med. Eller forskjellige, men samme situasjon.
Sånn at det å ikke være seg selv nok, men støtte andres kamp, som vanskelig når folk slåss. Det vanskelig å bli enig og tørre å gjøre det. Da det full støtte. Og være obs på det også. Følge med, rett og slett. Nå tegner jeg noe jeg selv mener en fotball. Nå tegner jeg noe dere straks skjønner. Det en rullestol. Det mulig å ikke si at det rullestol? Varen har to sider. Den har en bruksverdi og en verdi. Det handler om, den nyttig for noen? Den handler om hvor mye koster den. På en måte, en annen måte, hvor mye arbeidskraft lagt ned for å lage denne varen. Det ligger sannsynligvis, ut fra vår erfaring, mer arbeidskraft eller arbeidstid nedlagt i rullestolen for å lage den, og mindre i fotballen. En fotball og en rullestol. Den har mindre arbeidskraft i seg, den har mer arbeidskraft i seg. Og så kan vi diskutere hvem av dem mer verdt. Hvilken mer verdt. Og hvis vi snakker om dens bruksverdi, hva den kan brukes til, så det en helt umulig problemstilling. Fordi en fotball veldig fin. Den som vil sparke fotball, den synes den har en veldig høy bruksverdi. Å, jeg ønsker meg fotball, det eneste jeg ønsker meg, sier jenta. Og blir vel veldig lykkelig og har så bruk for den egentlig. Mens en person som har veldig vanskelig for å gå, vil knapt ønske seg en fotball. Men tvert imot heller ønske seg en grei rullestol. Den vil sette pris på en rullestol av en god kvalitet. Og det varens bruksverdi. Og varen til kapitalisten som den vil selge, den må jo prøve å lage noe som i hvert fall noen mener de har bruk for. Og det jo veldig vanskelig, der hvor folk har mye penger, fordi at folk har så mye. Og da lager de gaven til den som har alt. For eksempel. Det kommer den. Det her i Norge da. Mens varens verdi, da kommer arbeidstida inn. Og vi skjønner at den billigere enn den. Fordi at arbeidstida som lager den veldig forskjellig. Det som felles for disse, som angir dens verdi, det resultatet av menneskelig arbeid. Det derfor vi kan måle det. Det det som gjør at vi kan måle dem og sammenligne dem. Men bruken, den kan vi ikke sammenligne. Den forskjellig fra folk til folk. P, penger, varer, penger, merket. Tvang. Kapitalen må vokse. Hvis en kapitalist går konkurs og ikke lenger, han kanskje redder masse penger, og redder flotte hus og tre biler og et lite fly, men ellers fabrikken går konkurs, eller båten, eller et eller annet rart, så han sitter igjen som en rik person. Da han bare en rik person. Men en kapitalist en som bruker kapital til å investere for å lage mer kapital. En rik person bare sitter der hvis den ikke bruker penger på denne måten. Så dette her, alt varer, og en klasse må selge arbeidskraften sin for å leve. Dette her en tvangssituasjon i et samfunn. Og kapitalismen kan da ikke tilfredsstille folks behov. Fordi at behovene, de forskjellige. Noen har behov for medisin, noen har ikke. Men du må betale for å få det uansett. Må du betale. Og så har du ikke kjøpekraft, og ditt behov blir ikke dekt, fordi alt varer. Alt varer. Kapitalismen kan du si, dette her et forhold mellom folk egentlig. En kapitalistklasse og en arbeiderklasse. Og dette forholdet kommer av hvordan den får sine penger, nemlig utbytting. En klasses utbytting av en annen. Og vi kan slippe dette. Det jo det som altså når du vet dette her, at det menneskeskapt, så kan mennesker forandre det. Vi kan slippe det. Og vi må ikke ha et klassesamfunn.
Vi må ikke gå veien om varer for å fordele bruksverdier. Hvorfor skal vi gå veien om varer når det kan lage oss uten som en salgsvare? Kan vi lage det uten at det salgsvare? Vi kan bare lage det. Og det gjør vi i Norge allerede. Det noe som folk liker veldig, veldig godt. De liker veldig, veldig godt folkebibliotekene. Hvis noen rører et folkebibliotek, så kommer folk og demonstrerer. Folkebiblioteket. Der jobber det snille folk. Og der kan du låne bøker, og så leverer du tilbake. Det ikke sikkert at det sant at folk bare egoister, som vi lærer. Fordi kapitalistene tror alle som dem. Skole jo, kan du si, jamt over gratis på den måten at du betaler gjennom skattesedderen. Folk setter pris på det, de synes det skal være sånn. Folk forsvarer gratis skole, de vil ha det. Og dette her en kommunistisk ordning, og sånn som biblioteket, det gratis etter behov. Og det også sånn at helsetjenester jamt over gratis prinsipielt, men det for høye egenandeler. Folk slåss imot høye egenandeler, vi betaler jo skatt. Men prinsippet om at du utsatt for en ulykke, brekker ryggen, du kommer på sykehus og blir reparert så godt de kan, uten at du viser et sånt betalingskort, som de må gjøre mange i USA for eksempel. Og det en kommunistisk tankegang, for det betyr kommune som betyr felles. Og det den fritatt fra vareproduksjon, av forskjellige historiske grunner. Og hvorfor ikke ta disse kapitalistene og si, nå må dere bare gå av her, vi konfiskerer det dere driver med, dere største her, og så kan vi lage et samfunn hvor vi lager ting fortsatt, men vi lager det som folk trenger. Og så skal de ikke kjøpe for det. Bit for bit tar vi ting ut av kjøpinga. For meg heter dette kommuneisme. Du må kunne befri deg fra denne ødeleggende tvangen som kapitalismen utgjør. Så det var dagens preken.